Hei, kjære alle Pride-venner. Jeg har med hele mitt hjerte, så vil jeg ønske dere en god Pride-festival I Lillehammer. Dere feirer 5 år. Yes! Og det skal bli mange, mange, mange år til. Og husk på en ting. Love melts ice. Så ha en fin festival. Heia Pride! Juhu!